ding dong, a lang a lang a lang, boom ba lo, ba doo ba doo ba ba. Oh, life ain't a ding dong. If I could take you up and boom boom boosh, boom boom, tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Så i dag skal jeg til Victoria Peak, som det høyeste fjellet i Hongkong. Ok, da har jeg kommet til sentralstasjon, eller sentral. Og jeg driver og følger etter en sånn veileder for å finne en riktig buss til, som går til... Jeg er ikke buss, men minibuss kanskje, til Victoria Peak. Så dette er bussterminalen i sentral. Så det som jeg må gjøre nå er å finne buss nummer 15, og den går da til Victoria Peak. Så jeg så den kjørte ut nå, så jeg må vente neste gang. Eller neste buss. Jeg fant den. Thank you. To Peak, right? Thank you. Vi er på vei til Victoria Peak. Jeg håper solen kommer opp nå, for det ser litt sånn her kjør ut. Jeg kommer frem til terminalen oppe i Victoria Peak. Og så gjelder det å gå til riktig sted, for jeg tror det er et sted hvor du kan få sett ganske mye av Hong Kong gratis. Så jeg skal finne det stedet her sånn. Så det blir spennende. Ok, la oss sjekke. Jeg tror det er et annet sted her du kan gå opp også. Men det skal være en sånn skjult, ikke skjult vei, men en veldig ukjent vei som du kan gå, og dermed så få sett ganske mye av Hongkong uten å betale noe ekstra. Ok, nå skal jeg finne en gate, eller en vei, en liten, ikke hovedvei, men en mindre vei som heter Luggard Road, som er på en måte en hemmelig rute opp til toppen, så ja, nå er det. Jeg drar og sjekker på kartet nå nettopp, og jeg tror jeg er på riktig sted. Så vi skal ikke gå hovedveien som er på den siden, men vi skal gå den veien her. Det er en anbefaling som jeg leser på nettet. Så la oss gå denne trange, skjulte veien. Men jeg ser det er mange som går her, så det er ikke så veldig skjult. Nå begynner vi nærmere oss her. Vanskelig, rolig vei. Eller sti. Og utrolig fin utsikt ut til Hongkong-øya. Det som er litt synd i dag er at det er litt
tåkete, jeg vet ikke hvorfor. Kanskje det blir litt bedre utover dagen. Men og en annen ting, det er litt kjøl opp på toppen her. Det skulle bare mangle, fordi det er jo, jeg tror vi er cirka 300-400 meter over havet. Veldig, veldig, veldig bra sted for å ta bilder. Se her. Oh my god. Wow. Det er fantastisk utsikt. Men jeg fortsetter videre i denne gata her. Jeg tror vi får enda mer bedre utsikt her. Se her. Det er litt tåke i dag, men du får aldri noe perfekt allikevel, så litt synd, men fortsatt utrolig fin utsikt. Det er helt fantastisk. Ikke rart at dette er det mest besøkte stedet i Hongkong. Helt utrolig. For en by. Sinnssyk utsikt her. Wow. Ok, jeg fortsetter å gå bortover. Men det er helt... Se på den. Wow. Som jeg sa, det er eneste synd at det er litt tåket i dag. Hadde det vært litt hardere vær i dag, så hadde det vært veldig, veldig bra. Det er utrolig fint her, altså. Jeg visste ikke at det er mulig å ha så mye planter og grønt, rett og slett, her. Så jeg vet ikke hvor lang denne veien går, men jeg tror jeg er snart ved enden av veien. Hele veien rundt. Jeg trodde at det skulle gå til en annen vei, men det er faktisk bare en sirkel. Da vet dere det. Ta Lugard Road. Og hvis dere er litt mer eventyrlig, så kan dere gå opp den andre bakken her sånn. Så, ok, nå tar jeg bussen hjem. Jeg vet ikke om
Jeg skulle egentlig ikke ta trikk tilbake, men jeg tror trikket litt vanskelig å få tak i. Jeg litt usikker.